Askim, er det du som er Vilde? Lurte på om du kunne bli med oss en liten tur. Hun var for skadet. Nei, jeg skal ikke på foster. Er det noen andre vi kan ringe? Hva med faren din? Nei, det er Vilde. Det skjedde noe. Alt bra? Ja. Jeg har ikke noe pappa. Vilde, nå kommer jeg inn. Du kan ikke dra til Japan, Vilde. Jo, jeg kan dra til Japan. Jeg kan skaffe penger. Jeg kan skaffe en billett. Vilde har ringt. Det er kanskje litt brutalt, men du legger det til side. Så feirer vi jul sammen med familien. Det er for sent. Hei. Hei. Vil du vite hvordan det var? Jeg ble nødt til å velge. Jeg har kone, jeg har to barn. Du har ikke møtt meg i det hele tatt på 15 år. Ikke gå. Jeg skal ikke bli med dere noe sted, skjønner dere ikke det? Nei! Ting blir ikke alltid akkurat sånn som man har planlagt det. Jeg har ikke noe svar. Du har faren min.